I begynnelsen av september 2022 dro vi en liten gjeng fra Grema dykkeklubb ei langhelg til Bømlo. Ved Kuleseinvågen har Bømlo sportsdykkere et fantastisk klubbhus som de leide ut til oss for andre året på rad. I september 2021 hadde vi en meget vellykket tur til samme plassen, og dette fristet til gjentagelse. Klubbhuset ligger idyllisk til inni et godt beskyttet poll, skjermet for vær og vind. Også i år fikk vi vær vi ønsker oss, vindstille og blå himmel det meste av tida. Klubbhuset, som kan huse 15-20 personer, ligger på kaia ved et bryggeanlegg med fritidsbåter samt noen mindre fiskefartøy. Klubben har to dykkebåter, Papen og Mamo, med 150 hesters Yamaha påhengsmotor på eiken. I underetasjen på klubbhuset finnes også kompressor, hvor vi raskt kan fylle flasken etter dykk. Dusj og tørkerom ligger vegg i vegg med kompressorrommet. Bømlo er et fantastisk øyrike, og jeg har vært her flere ganger tidligere, både som sportsdykker og som kajakkpadler. Her finnes både skjermet farvann og eksponert kyst hvor storhavet står rett inn. Når en ser disse idylliske farvannene, kribler det nok sikkert reiselysten hos mange, meg selv inkludert. Stedet Bømlo sportsdykkere har, er en perle av et sted her på Bømlo. Har du bestemt plass? Vi skal gå til Langestrømmen. Så det er en sånn, det er grønt dykk, men strømdykk. Det blir herlig, vet du. Ja, det blir flott. Hvor skal du nå? Jeg har tenkt på en tur ut og se hvordan dere ser ut når dere dykker. Ja. Se om du flyter. Jeg flyter nok. Ja, gjør nok. Da har vi kommet oss ut til Langestrømmen, i det sjøen flør og vannet på vei innover. Det er herlig å ligge vektløs og bare drive med strømmen og se taren ligge flat i strømmen. Den 2-3 meter lange fingertaren dominerer her og er full av mosdyr, bryozoa. Disse små dyrene danner kolonier som dekker taren med et flott hvitt mønster. Fingertaret ligner i utseende på stortare, blant annet med bunnfestet til fast fjell. Men fingertaren har glatt stilk i motsetning til den ru stilken til stortaren. Epifyttene, dvs. Planter som lever festet på andre planter, får ikke skikkelig tak på den glatte stilken til fingertaren. Stortaren derimot er vertsplante for mange epifytter. Stilken hos fingertaren er også svært bøyelig, og en del kortere enn den stive oppreiste stortaren. Stortaren finnes dessuten på steder mer eksponert for bevegelse, dvs. Strøm og bølger. De grønne algene du ser her kalles polpryd og finnes ikke på Sør- og Østlandet. Det føles nesten som å svømme i et akvarium her langs bergkanten i Langestrømmen. Fjellbunnen er dekket av anemoner. De oransjefargede sjønellikene som sprer fangarmene sine suger til seg plankton. Det mysser av fiskeyngel som står her i strømmen og snapper til seg små dyrplankton som driver forbi. Snakk om å få servert maten på et sølvfat. Denne sjøstjernen kalles piggkorstroll og er en av de 47 artene av sjøstjerner som finnes i norske farvann. Kanskje har den festet seg på et skjell som den fortærer ved å vrenge magesekken inn i skjellet. Fiskeynglene har gode oppvekstforhold her i strømmen, men er samtidig utsatt for større fisk som har dem på menyen. Ynglene har utviklet et listig genetisk knep.
De har en svart flekk på begge sider av bakkroppen som skal simulere øyne. Rovfisk kan gripe vanligvis ved å bite over hodet på småfisken. Dersom den blir lurt til å bite nær halen derimot, vil småfisken ha større sjanse til å unnslippe. Naturen har utviklet mange merkelige, men effektive tilpasninger for å gi større sjanse til å overleve. Litt dypere ned i strømmen har Steinar kommet over denne rognkallen, som flittig passer på eggene rognkjekshunden har lagt. Han vifter hele tiden friskt, oksygenrikt vann over eggene med brystfinnene sine, slik at de kan utvikle seg normalt. Det finnes flere eksempler i fiskenes verden der hannens oppgave er å passe på avkommet. Havhesten er nok et eksempel. Her ser vi på nært hold den inntil 20 cm høye sjønelliken. Den kan være gul, brun eller oransje i farge. Den har en krans av tallrike tentakler med nesleceller og en glatt stilk. Neslecellene kan ikke lamme store dyr, og sjønelliker lever av mindre dyr og råtnende organisk materiale. Her øverst oppe i fjæresonen har jeg tilstrekkelig lys til å filme, og fargene er intakte. Kommer man dypere ned, blir de ulike bølgelengdene av lyset absorbert av vannet. Rødfargen forsvinner først. Kommer du dypere ned, vil alt få en grønnlig nyanse før all farge absorberes. Her sitter alger og sjøanemoner tett i tett, hver kvadratcentimeter er maksimalt utnyttet. Tidevannsstrømmene inn og ut av pallen gjør dette til et ideelt sted for slike organismer som lever av små plante- og dyreplankton som måtte komme tilfeldig forbi med strømmen. Sjøanemonene er i flertall og ser ut til å utkonkurrere algene på de mest strømutsatte stedene. Øverst oppe i fjæresonen finner vi rur, et lite fastsittende krepsdyr med et hvitt og beskyttende kalkskall. De vifter med små fangarmer de strekker ut og fanger plankton. De er tilpasset til å kunne tåle tørrlegging de timene det er fjære sjø, altså lavvann. Tidevannsstrømmen har nå godt tak på meg, og jeg driver raskt videre uten å måtte svømme aktivt. Her under vannflaten åpenbarer det seg et fargesprakende dyre- og planteliv, og jeg slipper å være opptatt av annet enn å beundre alle disse flotte og iøynefallende organismene som helt dekker de loddrette fjellveggene i det trange sundet. Et par bergnebb piler raskt ned på dypere og tryggere vann i det jeg suser forbi. Det er en liten leppefisk som er ettertraktet og blir fanget i ruser og levert til oppdrettsanlegg, der det blir brukt til avlusing av laks i merdene. Sikten i vannet er begrenset til under 5 meter, og det er derfor vanskelig å få øye på større fisk som måtte stå i tidevannstrømmen. De holder nok behørig avstand fra det svartkledde monsteret som suser gjennom sundet med strømmen. Da vi var her for et år siden, var vi 2 uker senere ute og hadde mye bedre sikt og kunne se stor lyr som sto i tidevannstrømmen og beitet. Nå i begynnelsen av september er fortsatt algeoppblomstring nummer 2 i sesongen ikke over. Skolmetangen henger langs med fjellveggen som flate slips og vaier i den sterke vannstrømmen. Følgebåten vår med en mann ombord holder øye med oss og vet til enhver tid hvor i sundet vi befinner oss. Av og til tar jeg en kikk over vannflaten for å se hvor båten måtte befinne seg. Der nede over den lyse sandbunnen på 5-6 meters dyp ser jeg en dyr som patrullerer frem og tilbake i strømmen på utkikk etter noe spiselig. Og når jeg snur meg rundt ser jeg enda et par små dyr som er nysgjerrig på denne store ukjente som driver forbi og lager merkelige lyder. De piler fort nedover i dypere vann når de oppdager at jeg har fått øye på dem. Jeg titter opp og ser etter følgebåten og gir tegn til å bli hentet. Langs fjellveggen yrer det med fiskeyngel mens jeg sakte driver videre i strømmen. De ser overhodet ikke ut til å la seg distrahere i større grad av mitt nærvær. Der fremme og en snau halvmeter under meg ser jeg en flott rød hestaktinie, en av de 59 artene av sjøanemoner som finnes langs norskekysten. Den lever fra 0 til 10 meters dyp og er svært hardfør og overlever fint uttørking og høy temperatur ved lavvann. Da trekker den seg sammen og blir dyp rød og ser ut som størknet blod. Fiskeynglen har akseptert at jeg er der og at jeg ikke utgjør noen fare for dem. Mon tro om Steinar har et brukbart strømdykk der nede under meg. Der ser jeg ham forresten framfor og nedenfor meg. Luftboblene er lette å se, selv om sikten ikke er den helt gode.
Jeg tar et par gode dype innpust og fridykker de 7-8 metrene ned til ham. Det tydelig at det lenge siden jeg har fridykket, og uten trening må jeg etter kort tid la meg flyte langsomt opp til overflata igjen. Jeg velger i stedet å se på hesteaktien inn igjen, nå som tidevannsstrømmen har roet seg. De fleste sjøanemoner fester seg til underlaget vel på en fotskive, og kan langsomt flytte seg bortover. Sjøanemonene tilhører orden koralldyr, men de er skjelettløse og har ofte praktfulle farger. Tentaklene er tett besatt med nesleceller som dreper små planktondyr, eller til og med småfisk som føres ned i magen. Det var dårlig sikt. Dårlig sikt, ja. Ja, bare en 4-5 meter. Det er ikke nøye heller, så mye vaskemaskiner var det. Ja. Jeg filmer gjennom hele strømmen. Ja, jeg også. Taren er nå så slipsøtte mot sin lov. Det er en liten operasjon. En liten operasjon, ja. Ja, mavesår. Du har fått rett jobben. Ja. Det er det som er når du får så mye, vet du. Delikatessen er der. Det er det. Altså, alle småfiskerne som koser seg opp på de kjeller, vet du. Og sitter og natter og spiser. Det er helt utrolig å se på det, altså.
startet vi fiskefilet. Nå er det fiskefiller. Er det det? Jeg har skjart på det, altså. Så knallfin tur som det her. Holder langt unna. Da er jeg klar. Jeg bare retter litt på. Vi skal ha lukten på plass. Sånn. Jeg er så varm at jeg tror bare jeg går. Maskås ligger ved siden her i Gassbjørn. Litt vann på, vet du. Du hadde vel merket det fort? Rett før jeg tippet nå. Det er ikke kaldt i vannet i hvert fall. 17,7. Ja. 17,7. Ha en skitikk! Fantastisk! Sikten er langt bedre her ute i mer eksponert farvann. Jeg er omgitt av nysgjerrig småsei, pale, som det kalles her på Vestlandskysten. I den klare sjøen rundt meg finnes det også massevis av disse små kammanetene. Agurk kammanet heter denne arten på norsk. Det er vanskelig å artsbestemme disse kammanetene, eller ribbmanetene som de også kalles. Det er påvist rundt 15 arter i norske farvann. Her i overflata reflekterer sollyset i alle regnbuens farger, i de mange flimmerhårene som de bruker til å svømme med. Tareskogen er langt frodigere her ute i mer åpent farvann, og fingertaren dominerer undervannslandskapet. Nå på ettersommeren og tidlig høst er taren ofte dekket av et mosaikkmønster med mosedyr, bryozoa.
Her, i den midterste delen av fjæra, finnes en masse ulike brunalger. Noen lever som epifytter, det vil si at de fester seg på andre større alger. Kommer du lenger ned i sjøen, er det rødalgene som overtar. Grønnalgene finnes bare helt i det øverste vannlaget. Dette skyldes at de grønne, de brune og de røde algene utnytter hver sine ulike bølgelengder av sollyset. Taretråling er en metode for å høste stortare, hvor man bruker spesialbygde taretrålere. Det høstes mellom 130 000 og 180 000 tonn tare per år i Norge. Det høstes hovedsakelig to arter, stortare og grisetang. Stortare er råstoff for alginat, mens grisetang brukes til å produsere tangmel. Det høstes omtrent 10 ganger mer stortare enn grisetang. Det er estimert at det finnes omtrent 50 millioner tonn stortare langs norskkysten. Stortaren trenger rundt 5 år på å restituere seg etter tråling. Men alle artene som vokser på stortaren trenger atskillig lengre tid. Tareskogen er bosted for mange organismer, og det er telt opp til 300 forskjellige arter som bor på eller rundt taren, og mer enn 100 000 individer totalt kan være tilknyttet en enkelt stortare. Her ute i mer åpent farvann og med langt bedre sikt, nytt til anledning til å ligge stille og observere hvordan småsei og små lyr som er, ligger i strømmen og snapper dyreplankton eller andre organismer som måtte være fristende. De har skjønt at jeg ikke er farlig for dem. Likevel holder de litt avstand. De mest nysgjerrige våger seg litt nærmere meg når jeg har ryggen mot dem. Der nede, 10-12 meter under meg, ser jeg Per og Steinar som beveger seg langsomt fremover sandbånd på jakt etter kamskjell og flyndrer. Kamskjell er kostbar delikatesse dersom du må kjøpe den på butikken. For oss er det en kjærkommen metode å få seg rimelig råstoff til mange gourmetmåltider. Jeg sikler allerede i munnen bare ved tanken på det forestående kveldsmåltidet, mostergratinert kamskjell og godt drikke til. Da vi kom tilbake til Kuleseidvågen, traff vi på en haug elever fra en folkehøyskole som tok fridykkerkurs. Ostegranert, kanskje? Mm. Det er godt, altså. Ja, det er.
Lyfter det herlig bortover der. Nydelig. Skal vi ta en skål? Skål til å si en vegøy sammen med dronning også. Skål. Ja. Thank you.